Vi har satt oss i en situasjon som er jævlig bra, og det skal alle ha en jævla kredd for. At vi er der vi er, og får lov til å oppleve dette er jævlig, jævlig gøy. Men vi må tørre. Vi må tørre å nyte det. Vi må gå ut fra start og trupe det. Altså, vi må gå ut og ta initiativet. Vi kan ikke gå ut der og stå med lua i hånda og se på Simon og ikke ta ansvar. Foran begge måla. Det er der de aller fleste hockeymatcher blir avgjort. Det er der krigen. Det er der hvem er som er interessert til å gå inn der. Hvem er som er interessert til å ta den møkkajobben. Alle må være med 100% i dag. Ingen kan vike ei tomme. Bekka dem skal grave ut i pucka. Og forwards, vi skal gå som sinnssyke når vi har mulighet. Der igjen, vi skal tørre. Vi skal fram. Dahl Andersen går ut og mener at vi er veike. Han der jævelen der nede skal få ete av de orda. Alle skal være med i krigen. Fra start i dag. Greit, de har finere hold, de tjener mer penger. Men det vinner faen ikke hockeymatcher. Alle fra start og på! Kom igjen da, få noe med flyt der da! Da er det bare ett mål som kommer da! Kom igjen nå, Grønn! Herre er syk her da, kom igjen nå! Men den kastingen av det er unødvendig. Sett en pinne her nå, kom igjen nå! Her inne, og her. Det er ikke noe med å være god ute på isen der. Og nå er det bare meldinger, nå er det helt ute i havet. Det er noe å snakke om hvordan man forbereder seg til kamp. Her er sterke her da, gutte, kom igjen nå! Det er mange her som får umettelig mye tillit av han treneren som står stille av siden her. Jævla fjoll hele tiden! Og da er det, synes jeg faktisk, at det er et krav om å levere tilbake. Sett en pinne her nå, kom igjen nå! Og folk må gjerne sitte av for seg selv og si at ja, du kan si at vi har fått kjeft, og jeg for ditt, og jeg for datten. Du må vinne duellet her! Glem det! Det er ikke der det ligger der! Smakk, smakk, rett opp! Ja, ja, ja! Og så ligger jeg her. Er vi uenige da? Å vinne krigen er å vinne hver nærkamp til sin fordel. Komme ut med pucken, være sinnssyk i huet. Du vil vinne. Du vil vinne hver nærkamp. La det andre laget jobbe for deg. Faen, vi må jobbe som svin for å få en scoring selv. Og så bare ivre på. Kom igjen nå! Kom igjen nå! Det hjelper ikke å grave seg ned! Kom igjen nå! Frem med kassa nå! Jeg er syk her, da. Kom igjen nå! Er ikke en jævla som går i kroppen? Oi, er det liv her? Er det noe liv her? Eller er vi derfra? Kom igjen nå! 10 minutter her! Vi våkna! Kom igjen nå! Hva er dette for noe? Å spille her, da! Vi hadde sluttet å spille! Ferdighetene blir ikke borte. Nå har vi 20 minutter. Da tar vi den fram igjen. Se ned på den logoen. Den forplikter. Vis den som betaler for å komme og se på. At jeg skal blø for det. Jeg er blø for den drakta. Må være mye mer sinnssyke. Det er Vålerenga jeg kjenner igjen. Sinnssyke. Sinnssyke.